Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Da er jeg blitt et tre. Hva har du funnet her? Jesken. I år er et helt spesielt år i Nord-Amerika. Det er 2 årsklasser av sikader som klekker samtidig, og de er utbredt nesten på samme område, og vi venter millioner av sikader. Ja, det er helt utrolig. Og alt dette som er her nå, det er en art antageligvis, den som heter Tre Decassini. Og det er en helt sånn skingrende høy lyd. Det kan bli opp til 80-90 decibel. Jeg tror du må skru på mikken, Anders, så hører ikke jeg på grunn av sikadene. Ja, ok. Ja. Det som også er spesielt med de periodiske sikadene, er at hannene danner kor. Altså de samler seg i svære mengder, gjerne i ett og samme tre, og så synger de om kapp for å lokke på hundene. Den hvite flekken vi ser under vingene her, det er det som kalles tymbalorganet til hannsikadene. Og det er det organet de bruker til å lage lyd. Og buken er stort sett resonanskammer. Det er jo forskjellen fra gresshopper og sirisser som bruker vinger og bein til å lage lyd med. Nå ser vi at denne her vibrerer samtidig som den lager lyd. Nymfene til sikadene de lever altså i bakken i 13 eller 17 år, og der lever de av plantesaft. Det som er spesielt er at når disse dyra som lever i bakken da skal klekke, så skjer det synkront. Disse høla er høl etter siste nymfestadium av sikadene, som da har krabba opp på bakken og gått bort og festet seg i vegetasjonen for å klekke til voksne individer. Her sitter siste nymfestadium, tett, og det er skallet som sitter igjen etter at nymfen er klekt til voksent individ. Da ser vi at ryggen her er sprekt opp, og så har det voksne individet krabba ut av sin egen hud. Sist gang det samme skjedde, at disse 2 årsklassene klekte samtidig, var i 1803. Da var Jefferson president i USA, og det er over 221 år siden. Å, fy søren, jeg stod til treet dritlenge, så kommer en landende rett på greia ved siden av, og jeg får maurskjelven, jeg klarer nesten ikke å filme mer. Vent litt. Nå har vi funnet en bra lokalitet for Magicicada tredecim, og den kalles også faraosikaden på grunn av sangen. Nå skal vi gå og se om vi finner den. Og kameramann følger på. Men vi får prøve oss opp her. Jeg klatret opp i et tre her. Anders er kanskje 5-6 meter under her. Og her oppe også hører jeg dem ganske godt. Litt sånn mystisk, sånn egyptisk lignende sang. Litt sånn... Så det er tydelig at dette er en sånn canopy-art som liksom liker seg opp i trekronene og tiltrekker seg maken der. Og her hører jeg faktisk farao-arten bedre, så jeg vet ikke om dere kan høre den. Ser dere? Den er litt større under kroppen. Jeg må prøve å ta den. Så nå har vi altså reist rundt i hele Illinois i en uke og funnet alle 7 artene av Magicicada. Og da var det jo helt utrolig fantastisk at siste dagen så fikk vi møte liksom verdensautoriteten på disse periodiske sikadene. Det vi kan kalle art 8, Magicicada Gene Kritsky. Professor i entomologi. Han har studert disse dyra siden 70-tallet. Publisert masse bøker, masse paper. Og vi fikk da en prat med han. Gene, we were happy to meet you. Oh, glad to be here. Thank you. If you would explain to a non-biologist what is the deal with the periodical cicadas? Well, periodical cicadas are bugs of history. There are 2 life cycles. One group has a 17-year life cycle. It means once every 17 years they come out in these massive numbers to overwhelm predators. They sing, they mate, and then they die. And they'll be gone for 17 years, which is almost a generation. Yeah. And so families actually mark the passage of time and what happened, because I had one woman, for example, in 1936 tell me that she saw that the emergence in 36 and one landed on her brother's nose and she knocked it off with a baseball bat and broke his nose.
17 years later, she's a mother herself. She's taking her daughter out and telling this story. 34 years later, she's a grandmother. And she's taking her granddaughter out. And she's may not be with us right now or anymore, but I'll bet that every time they experience a cicada emergence, they talk about grandma, great grandma, uncle, great uncle. And it's a marks of time in their family film. Yeah, perfect.